Ja, her er løsningen på oppgave 1 og 2 fra koordinatsystemet. Navn på Origo. Origo var jo her. Y-akse. Den loddrette. X-akse. Den vannrette. Første kvadrant. Jeg gidder ikke å skrive alt her. Andre kvadrant. Tredje kvadrant og fjerde kvadrant. Det var da hele oppgave 1. Så er vi på oppgave 2. Merk av disse punktene i koordinatsystemet. A, minus 4,3. Ja, da går vi først hit. Og så går vi ut til minus 4. Og så går vi opp til 3. Altså der. Så det punktet A, det ligger her. B, 7,0. Da går vi ut til 7, og så går vi hverken opp eller ned. Vi stopper her og markerer punktet her. Der ligger B. Så er det da punktet 0, minus 4. Ja, da går vi hverken til høyre eller venstre. Vi går rett ned. Vi skal til minus 4, så vi går ned hit. Og punktet C ligger da der. Et punkt kan godt ligge på en akse. Origo ligger jo på begge akser. Til slutt punktet D, minus 2, minus 5. Da går vi først ut til minus 2, og så går vi nedover til minus 5. Altså der. Punktet D ligger da der. Jeg har lagd dataoppgaver som ligner på de her, som du kan gjøre på nett. Kommer tilbake til det.